Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en splitter ny episode med Ludvig spiller Fortnite. Jeg spiller solo i dag også, fordi jo, jeg har ikke venner. Det trodde jeg vi alle visste nå. Jeg har ikke venner på Fortnite. Og jeg tenker, enten så dropper vi Salty Springs, eller så dropper vi Shifter Shafts. Jeg tror vi går for Shifter Shafts, faktisk. Det har blitt min favorittplass, men jeg tror jeg hoppet der egentlig litt for mye. Sånn. Jeg kan jo hele mappet ut og inn, selvfølgelig, men skifter jeg kanskje det stedet som jeg kjenner best til, altså. Jeg vet hvor alle skistene er, og ja, jeg kan det meste i skifter, for å si det sånn. Ok, der ligger det medkit. Det er jo veldig bra det, men jeg føler at jeg trenger egentlig et våpen og ikke starte med meds. Ok, hunting rifle, den greia jeg kan bruke. Ok, der. Nå har vi en tack. Jeg hører en person. Ok. Ok, to kills. Ok, jeg trenger ammo. Jeg trenger så sykt ammo. Eller et annet våpen. Ok, vi fikk litt ammo. Jeg må bare reloade den med en gang, jeg har ikke hatt valg, egentlig. Ok, shields. Dritbra. Vi tar oss og kjøper for å få perfekt liv igjen. Siden jeg nå sier det er liv. Sånn. Vi må finne en AR også. Åja, som bestilt da. Fuck, silenced. Hva heter det? SMG? Jeg kommer ikke på hva det heter for noe i farta, men det er jo SMG. Pumpe er også veldig bra, men jeg føler at jeg ikke trenger pumpe. Der, den trenger jeg da. En grønne pumpa trenger jeg ikke. Der er det ikke kiste i dag, men vi kan ta ammo-boksen. Selvfølgelig kan vi ta ammo-boksen, det er jo... Uten ammo går det dritt, sier de. Ok, det er faktisk en ganske bra submachine gun. Men jeg er ikke så fan av submachine guns. Så jeg plukker de som regel ikke opp. Med mindre jeg har veldig lyst, da. Her er en ammo-boks til. Crossbow og AR-ammo. Enda en slurp, det ser jeg ikke nei takk til. Da kan jeg faktisk få perfect shield hvis jeg drikker den. Ja, ok, vi gjør det. Så tar vi med oss the big shield der. Ok, nå er vi ganske prepared. Tar også pallene, fordi de gir meg utrolig mye wood. Er det noe bra oppi her? Ok, det er AR-ammo. Oi, jeg faller litt for AR-ammo. Er det bare den jeg vil ha? Oppi her er det ingenting. Ok. Nei, da går vi til husa, prøver å lute de, og så bør vi komme oss innover mot sirkelen etter det, føler jeg. Ok, tilbake duser oss inn her, sånn, fort. Her er kiste. Det var en silence pistol og en busk. Åh, ok, blå tack, jeg tar heller den enn pumpa. Bare fordi at jeg er litt mer fan av tacken, egentlig, enn pumpe. Jeg føler at pumpe, da må du være så treffsikker, mens jeg er jo egentlig ikke så veldig treffsikker i dette spillet. Jeg føler at jeg heller klarer å skyte litt fortere med attacken, at det gir meg en bedre sjanse til å vinne. Enda en slurp. Vet du hva? Fuck hunting rifle. Eller... Ah, der er vanskelig valg! Nei, jeg klarer ikke å bruke hunting rifle uansett. Jeg må ha en snipermusikk til... Oi, det da var dritt. Ok, mer ammo. Selv om jeg ikke har noe sånn som bruker light bullets, men brått så finner vi et eller annet utover gamet som vi plukker opp også. Da er det kjekt å ha, ikke sant? Det er uansett kjekt å ha ammo, uansett hvilken våpen. Litt materiale bør vi ha, i hvert fall 200 wood, synes jeg, før vi går videre. Litt brick kan vi også ta med oss, bare sånn på veien. Jeg gidder ikke å stå stille, fordi da blir jeg brått snipet. Altid vær i bevegelse, det er regel nummer 1. Og regel nummer 2 er ikke dø. Det er de to reglene jeg har. Ok, vi får se om det er noe interessant nye elva her. Dette er en av de mest risky stedene å egentlig være. Så jeg føler at vi bør bygge oss opp på high ground så fort som overhovedet mulig. Før folk har fra tilted spottet meg her nede, og de har high ground, og jeg... Ja, jeg dør ganske fort da. Ok, vi kommer oss opp her.
Big. Sånn. Oi, mer AR ammo, det tar vi gjerne med oss. Jeg sjekker det tårnet her I dag også, ja. Bare fordi, YOLO, jeg kan. Og jeg vil. For at så finner vi ingenting, ja. Ok, vi har fått ingenting. Da det greit, da går vi videre. Det noe som har luta den kista oppi der, eller det ikke kista der? Jeg ser ikke, Nei, jeg tror det ikke noe kista der, faktisk. Men jeg tror ikke noen har vært der og luta heller. Kanskje vi skal gå innover mot Salty Springs og se om det noen der. Kanskje de har... Oi, grønn AR, den tar vi heller. Jeg tror de fleste som har vært på Salty egentlig har stukket av for lenge siden, men det jo lov å sjekke da. Lov å dobbeltsjekke litt. Jeg føler at vi greit ruttet med våpenet. Jeg skulle kanskje hatt en litt bedre AR, men haglet meg veldig bra. Og så har vi veldig mye meds. Det eneste jeg kunne ønske meg egentlig en sniper med sikte eller en RPG, så hadde jeg vært helt fornøyd. Jeg håper det har vært noen I Salty I hvert fall. Ja, ja, ja. Jeg ser at døra der borte var åpen. Ok, hører ingen der. Her det vært fight. Ikke noe bedre våpen til meg her, nei, men litt ammo. Ingen felle, det bra. Ok, her var det lite. Jeg tror det lite, altså. Jeg vet liksom ikke helt hvor jeg skal gå ennå, det det som problemet, kanskje til factoryen. Jeg føler at de som, ja de har gått av mine her, de som var på Salty. De har gått ned her, du ser at de har bygd her, stukket fra Salty, og sikkert ned mot factoryen. Men jeg tror kanskje jeg rukker å lute av factoryen også på den tida som vi har brukt på å komme oss bort hit. For vi har vært ganske trege egentlig til å komme bort hit. Oi! Massive legs! Det tross alt bare 20 stykker igjen, og sirkelen begynner å bli ganske liten, og vi innenfor sirkelen. Det prioritet nummer 1. Hører jeg siste? Det gjør jeg. Her siste, vet du. Ok, vi drikker sløpere, så ingen andre får den. Så tar vi sniperen. Ok, ingenting her. Ta med pallene. Pallene tar jeg nesten alltid med når jeg finner dem, fordi de... Det så bra... Det så bra skilde til å få tacky wood. Ok. Det ser ut som om resten av factoryen egentlig luta, men jeg har glemt å ta den ene kista der hvor sniperen lå. Så, too bad for you guys who didn't loot that chest and didn't get the sniper. Ok, her har de også vært, ja. Ja, men da går jeg ut igjen. Oi, nå synes jeg hørte noen. Ja, det gjorde jeg. Der oppe, vet du. Ja, det var en John Wick. Han døde. Takk for skaren. Extra shields. Bra. Her har vi en felle. Vi har også mer ammo. Han som skjøt på den. Vet jeg ikke hvor det. Og der han. Det skulle jeg ikke ha sagt. Ok, nå bygde jeg litt for trekt. Shit, ass. Ny runde, I guess. Ok, runde nummer 2. Jeg lurer fortsatt på hvor vi skal hoppe egentlig. Kanskje vi bare skal ta en tiltid runde. Jeg vet at jeg sa I sted at det var døden, men kanskje døden greit. Kanskje vi bare skal innse at døden greit, så kaller vi det en dag etter at døden greit, fordi jeg følte at episoden ble litt kort med det andre dårlige forsøket på en win som vi hadde I sted, men vi kan jo også I brått gjøre det veldig bra I tilfell. Men jeg føler egentlig at jeg ikke har sånn superbra Fortnite-dag I dag, så ja, vi får se. Nei, det ikke aktuelt å lande der. Ikke der heller. Ok, jeg tok faktisk ikke skade, det var jo noe nytt. Nå fikk vi veldig dårlig start der også. Dette var skikkelig noob start. Brick, kan jeg få et våpen? Ok, ja. Revolver, det får fungere. Jeg ikke veldig god med revolveren, men
Vi får vel se. Skulle gjerne hatt en hagle, altså. Jeg hører skrittet, men jeg liker ikke dette. Ok, bandasjer. De redder meg. Ok, nå legger jeg jo nå. Supert. Ok, hei. Her har vi hagla. Ok, I'm ready. Come at me, bro. Ok, han rett over meg, høres det som. Så vi går opp og dreper han. Ok, han med. En etasje til opp. Åh, that aim. Det var dårlig aiming av meg, det. Alt for dårlig aiming. Og så legger jeg. Og hvorfor legger jeg? Slutt å legge. Kan jeg slutte å legge? Shit. Jeg vil ikke legge nå. Ok, vi bare må medle oss opp. Vi må medle oss opp. En bandasje til, så vi på 75 i liv. Og nå blir vi rushet. Supert. Akkurat det vi trenger. Akkurat det vi trenger nå. Jeg tror vi bare skal reloade den her først og sist, ass. Ok, jeg hørte noen plassere C4. Kanskje de prøver å sprenge bånden av bygget da, men jeg kommer meg nedover. Vi tar snarveien. Ok, jeg hører fight her borte, så jeg liker jo da å oppsøke fight. Oi, shit. Helt klart fight her oppe. Let me be in on that fight. På utse. Ok. Vi greide det, men vi veldig low. Vi veldig low. Dette her kan gå begge veier. Oh shit. Jeg trenger egentlig meds. Meds det jeg vil ha. Og her ligger en golden skull, why not? Eller, ja. Jo, ja. Vi tar den med. Selvfølgelig tar vi den med. Men er det bandasjer her? Please. Det bare bandasjer jeg vil ha. Jeg vil ikke ha all den andre dritten. Helst vil jeg egentlig ha et medkit, altså. Jeg hører en skiss der inn. Jeg gir opp. Jeg gir opp. Vet du hva? Fuck it. Dere får få 2 noobs-runder i dagens episode. Fuck it. Fuck it. I'm out.